Nå det hockeykamp på Jordal igjen. Og kanskje ikke du har tid til å komme, for du skal på quiz. Ja. Men i så fall så kommer Lars-Erik Lund i Vålinga til å møte opp på quizen din. Og der kommer han til foran hele quizgjengen din til å vippe ut laksen, og så kommer han til å pisse på deg. Du kommer til å prøve å vri deg unna, men han flytter bare strålen etter. Og forsøker å løpe, så løper han etter deg. Og han kommer ikke til å gå tom med det første, for blæra hans som dromedarens pukkel. Skjønner du? Se Vålerenga mangler du star i kvartfinale, torsdag klokka 6:30 på Jordal.